kjøkken. God morgen, dere. I dag så er det mandag, en ny start på en uke. Og jeg tenkte å gjøre noe litt spesielt i dag. Jeg skal ikke ha en helt vanlig dag, for jeg skal prøve å være nemlig så bærekraftig som overhodet mulig. Fordi Purpose 17 er en YouTube-kanal som skaper mer oppmerksomhet rundt det å være bærekraftig, og hvordan man kan være det, hva det er, og litt morsomme videoer rundt det, som Multigur er med på. Han er verdens morsomste fyr, utenom Jakob, kanskje. Eller... I hvert fall, det er en kanal som det er verdt å sjekke ut. Jeg har laget en video der også, som dere kan sjekke ut ved å trykke her et sted. Mens jeg titter ut av vinduet en passe varm vårdag, tenker jeg på meg selv at jeg så gjerne skulle komme på ferie til et strandparadis. Hvor jeg viser litt fra seilturen faktisk, om hvor mye søppel og sånt det var her. Var der, mener jeg. Men først så skal jeg være grei mot meg selv og re opp senga. Og det er ikke noe sånn fancy oppredning. Her har vi fire tankremmer som ikke er brukt opp, og en ting som er ganske sentralt da, i miljøbevisste delen, er ikke kjøpe så mye ting. Men du ser at hun driver og bruker opp de tankremmene her, fordi den her var hjemme der jeg bor med foreldrene mine. Den her er fra seilturen, er fra der Jakob bodde, og nå bor vi et nytt sted, og da hadde vi kjøpt en ny, så nå prøver vi å være miljøbevisste og bruke opp de her. Så fortsatt pusse tennene med den forrottene tankremmen her. Hvor gammel er den egentlig? Jeg tror den er sånn 5 måneder. Det er dritekkelt, kanskje mer. Her har vi tinga som jeg eier. Nå ser dere kanskje ikke helt her. Jeg har 2 kremer, jeg har 1 tynn og 1 tjukk. Så har jeg 1 parfyme her, 1 deo. Det er egentlig bare det mest nødvendige vi har her faktisk. Vil jeg påstå, vi kunne jo selvfølgelig hatt mindre. Jeg hadde ikke trengt hårspray, eller hadde ikke trengt en krem, eller... Det spørs jo veldig på personen, men en sånn ting som er viktig er at man skal kunne ta vare på neste generasjons behov, samtidig som man tar vare på sine egne behov. Og mitt behov er å få litt fuktighetskrem i trynet hver dag. Man må være realistisk med seg selv. En annen ting som virker å være ganske viktig for dere er å spise vegansk eller vegetariansk. Så jeg tenkte i hvert fall i dag å holde meg vegetariansk, fordi kukjøtt er en stor del av CO2-utslipp når de produserer kjøtt. Så det er veldig lurt å ha noen dager hvor man reduserer da kjøttspisingen sin, for å da hjelpe til i miljøet, for hvis man hjelper til noen dager, og alle gjør det, så blir det redusert mengden kjøtt som må produseres. Vil man ikke kutte helt ned med kjøtt, så ikke kutte ned helt ned med kjøtt, men kutte ned på noen dager, ha noen vegetarianske eller veganske retter om dagen. Jeg tenkte i hvert fall å begynne med brødskjøt med bringebærsyltetøy til frokost, fordi jeg alltid spiser brødskjøt til frokost, litt kjedelig. Nå vet jeg ikke hvorfor jeg vifter om med en kniven her, det ble plutselig litt fekting. Spesielt det jeg puttet tennene, det var jo lite gjennomtenkt. Jeg vet ikke helt hva den dagen er by på, men jeg vet i hvert fall at jeg skal på butikken, og jeg tror kanskje jeg skal sykle, fordi trim er bra å få på kroppen. Miljøbevisst ikke ta bil, men her er det seriøst umulig å ikke ta bil. Det er langt til overalt, og det her blir en økt, altså, for det er en hard oppoverbakke som venter meg når jeg skal hjem igjen. Og da kan vi også pante. Hvordan i alle dager skal jeg ta med panten? Vi har 4 poser med pant, som jeg kan ta med på sykkelen. Det blir vanskelig. Det blir veldig vanskelig. Vi finner ut av det. Men nå tenkte jeg egentlig bare å sette meg ned og redigere litt. Så da er det en ny ukes vlogg på vei. Nå er klokka blitt 12:30, jeg tenker deg på tide med litt lunsj. Og da har jeg noe annet bærekraftig jeg fikk inn at dere gjør, er at man spiser opp ting i kjøleskapet. Og vet du hva? Vi har faktisk noe i dag som jeg må spise opp, som en venninne hadde med, eller et eller annet, så jeg husker ikke helt hvordan det var. Hvis vi får til å lage noe med rømme, det hadde vært veldig fint, for den her vet jeg ikke når det begynner å gå ut på dato. 9.6, ja. Det har vel vært. Ellers så blir alt her flittig brukt. Vi er egentlig veldig flinke. Det er egentlig bare den lettrumma som må brukes opp, og selv om den har gått ut på dato for et par dager siden, så er vel det null stress, tenker jeg, hvis den ser god ut, lukter bra ut. Vi er egentlig veldig flinke til å spise opp rester fra før, så når vi har middagsrester, så putter vi de sånne her bokser her, som vi legger i kjøleskapet, og så vasker vi de boksene her på nytt for å ha gjenbruk. Det er egentlig sånn til syltetøy, hvis man skal lage syltetøy. Det har blitt enkelt Google-søk på lunsj med rømme, og her kom det opp rømme gått ut på dato. Dette kan brukes til. Kjempeflott! Det her er på Kiwi sin side, og det som er så fint er at det finnes uendelig med sånne her tips og sånn på nettet nå for tiden. Da blir det faktisk utgåtte pannekaker. Kalles den, høres kjempedeilig ut, gjør det ikke? Da skal det gnaffes innpå, og jeg er klar for en sykkeltur etter det her. Få i meg litt mat, næring,
før det. Dette her ble jo vegetariansk da, så klart. Fordi jeg tok jo i egg, og for så vidt rømme. Jeg brukte opp rester, så ett poeng der. Det er ikke alltid like lett å være supermiljøbevisst, altså. Fordi det er alltid et eller annet som går imot en annen ting, for eksempel. Oi, det var godt. Det ble litt svidd den her da. Og nå prøver jeg å sitte og tenke ut en måte jeg kan ta med sykkelen og fire bærepåstur med pann, uten at det skulle se idiotisk ut. Pannekaker er så lenge siden jeg har spist. Når jeg var på seiltur så spiste vi det nesten hver dag. Jeg ble dritlei til slutt. Når jeg var på tur også så fikk jeg jo faktisk se hva som kan skje hvis man ikke resirkulerer og bare kaster søppel rundt i naturen, fordi det er ikke fint. I mange av landene, som da er ganske fattige og ikke har resirkuleringssystem, så var det søppel i havet på korallrev, det var søppel på land, det var søppel i gaten, over hele gatene, det var søppelgater liksom. Her er en jobb. Spent på hvor mye penger som ligger oppe her. 7 kilometer til butikken. Så blir det litt en trim, og det er deilig. Skal egentlig bare sette meg på sykkelen, og så ferdig ved å gå det. Det er bare nedover egentlig på veien til, og så er det bare oppover på veien tilbake. Barn, pakka. Verdens mest stappa bag, men samtidig verdens letteste. Så dette her blir jo ålreit vekt. Det er bare helt sykt absurd hvor lett den er nå. 150 kroner. Kan hende. Trenger dopapir, for det har vi tomt for nå, og det vil jeg gjerne ha til jeg skal gå på do. Avokado til middagen. Selv om avokado er ikke kortreist. En annen ting dere kommer var kortreist mat. Føler det meste av det vi kjøper er ganske kortreist. Det er jo begrenset hvor mye man får til. Og igjen trenger den retten her, veganske retten her, et avokado. Det er det problemstillinger kommer alltid på veien. Kan det gå? Hva sier du? Det var nesten bra. Fuck! Det var panel. Jeg har ikke noe lyst til å komme av til bånd her. Det er jeg fra Sigurdur, det sparer ikke tid, det gjør det ikke, men jeg sparte miljøet for en liten sånn småtur, for det var jo ikke sånn superlange biten. Vi bor faktisk ganske midt i skauen, på Hadelen her så er det ganske lange strekninger, og kollektiv transport, skal vi snakke om det? De kan gjøre et lite tiltak, synes jeg, der foreldrene mine bor og sånn. Der tok... det går buss. Det går buss til dit klokka 8, og så går det buss tilbake klokka 2, for det er skolebuss. Tror jeg kanskje det er en buss som går dit 5. Det er liksom ikke de største mulighetene, og det er ganske lange avstander. Hvis jeg skal hjem nå, så er det 70 kilometer, tror jeg. Det er ikke sånn at jeg sykler det hver dag, men innimellom så er det fint å ta seg en liten sykkeltur. Kom hjem med avokado, dopapir som vi trengte, og 180 kroner. Og i tillegg tok jeg meg en tur innom Martine, for hun bor rett ved siden av butikken. Så det har ikke vært litt sosial, og det er ikke dumt. Mange fluer i en smekk, kan man si det sånn. Ja, slo flere fluer igjen. Jeg er veldig dårlig på de ordtakene, det har dere kanskje skjønt. Jeg ba når jeg kom hjem, Jakob har kommet hjem fra jobb, og vi skal dra og kjøre båt nå. Her blir det en liten sprekk i det der bærekraftige jeg skal gjøre da. Jeg tror ikke det går noen buss som passer med at vi kan gjøre det, men vi kjører sammen. Vi kjører ikke to biler, vi kjører én bil. Nå skal vi i hvert fall ta oss og få med noen brødskiver, så lager vi middag etterpå. Det er klokka er blitt 16:30. Fytterne. Da var vi ute på tur igjen. Det var utrolig dårlig utsnitt. Nå har vi vært på vannet. Klokka har blitt 8:30 faktisk. Og det tar vel 20 minutter, 30 minutter, jeg vet ikke helt, å komme tilbake. Skal en svipter innom butikken, fordi de spurte om jeg kunne ta panten. Og det sier jeg selvfølgelig ja til, så da blir det med panting i dag. Vi er ettermiddag på Sfjorden, og nå blir det kikerter til middag. Hvordan er bakkestart på denne jævelen? Oi, kanskje ikke så mye. Sånn, da er jeg tilbake og tenkte å begynne på middag. Jeg får brukt opp yoghurt naturellen, så det er veldig fint. Jeg får brukt opp vårløk som begynner å bli sånn halvdeig. Og jeg får brukt opp en lime jeg har skjært opp fra før av. Og så er kikerter hovedingrediensen. Det er egentlig pitabrød man skal bruke det på, men jeg har hvitløksbagetter og andre bagetter som jeg også tenkte å bare ta. Jeg kan legge ved oppskrift i beskrivelsen. Vel,
det ble ikke helt grønn mos, så jeg måtte putte yoghurten ned her, fordi den avokadoen var jo steinhard, så det blir ikke helt optimalt. Bare den avokadoen til den blir mer moden. Og så får vi se om det her blir det et annet. Nå har klokka blitt 9:15, og jeg har blitt ferdig med maten. Jakob kommer straks hjem, så da skal vi spise. Men først tenkte jeg å gå gjennom deres tiltak. På Instagram spurte jeg i hvert fall om hva slags tiltak dere gjør for å være mer bærekraftig, og det her er svaret jeg fikk. Bruke beina / sykkelen mer enn bilen, og jeg er helt enig, så langt det lar seg gjøre. Og ikke kaste mat, og slutte å shoppe så mye klær. Kjøpe brukte klær, eller eventuelt klær laget av resirkulert materiale. Redusere / endre unødvendige miljøskadelige vaner. Kjøpe lokal og ny norgesmerket mat, på den måten er det kort reis. Kjøpe mindre, gjenbruk, dyrke mat selv og ikke kaste søppel i naturen. Tenk over hva du gjør med det meste av søppel. Bruke handlenett i stedet for plastposer, kildesortere søppel, kaste mindre mat. Og hvis du først da får med deg en plastpose hjem, så kan du bruke den til plastposesøpla hjemme. Ta imot alle med åpne armer. Dette går med på det sosiale, og igjen, veldig enig. Hvis du ser en som er utenfor, så prøver du å snakke litt med den. Hvis det er så sjukt stygt gjort. Jenter er verst, fordi gutter, de er liksom slåss litt, og så sier noen stygge ord offentlig, og så er det over. Men jenter, der er det mer skjult, og det er det. Ikke gjør det. Det hjelper ikke din mentale helse, det hjelper ikke dums mentale helse. Jeg er vikarlærer, og jeg la merke til en utfrysning blant en jentegruppe, og det er sånn, jeg blir sint. Hvorfor? CO2-utslipp i verden, ja, det er mye. Å være realistisk. Sykle i stedet for å kjøre til skoleaktiviteter. Pante, det har gjort veldig mye av i dag. Plukke søppel når du er på tur. Ikke fly for mye, har også noen sagt, og det er også veldig sant. Man kan jo unne seg noen ferier inniblant. Det må være lov å tenke på det å kunne unne seg litt innimellom, men og hvis man skal drive og fly att og fram hele tiden, gjerne kanskje ta tog hvis du skal til Norge, eller kjøre bil da. Det som jeg synes er litt dumt er at tog koster mer enn fly, og da blir det ofte til at man får lyst til å fly, så der har VY, nei, hva heter det nå? Der har de noe å jobbe med. Jeg plukker søppel på skolen og syr av gamle klær for å være mer bærekraftig. Det er også veldig bra. Enkle ting i hverdagen som å stå opp mot urettferdighet, plukke søppel og så videre. Hvis man ser for eksempel at noen blir mobba, eller en kommentar som blir slengt, Black Lives Matter, opplegget nå, sånn med urettferdighet, at det ikke er likestilling og alt det der, så skal man prøve å si ifra. Man er jo ikke dobbelt moralsk selv om man prøver å gjøre én ting for det bærekraftige, og så en annen ting som kanskje ikke er så bærekraftig, fordi man har lyst til å gjøre det, men det er det her som blir fokusert på at det her gjør du ikke. Kanskje det her er veldig viktig for den personen da. Så det er sånn, bare shut the fuck up, tenk på deg selv, pass på deg selv. Og i stedet for å kritisere og klage på andre, så kan du heller si til dem på en fin måte at det er lurt å gjøre sånn på grunn av det. Da har de fått kunnskap om det, så kan de velge om det er noe de har lyst til å gå for eller ikke. Jeg er veldig enig i dere, det er veldig mange bra ting, og de er lure å gjøre. Soja også er noe å holde seg unna, fordi for å lage soja, så kutter de ned regnskogen for at de skal få plass til mer sojaplantasjer. Soja finnes jo i utrolig mye greier da. Og du vet, trærne, de tar opp CO2 og slipper ut oksygen, som vi trenger siden CO2-utslippet er gigantisk. Og soja er heller ikke bra, hvis du ikke visste det. Jeg lærte det når jeg var med regnskogfondet. Jeg er ikke sånn super miljøjente. Jeg er et helt vanlig menneske som prøver å gjøre noen tiltak. Bare holde og gjøre litt, så blir det til slutt ganske mye. Popcorn. Det ser ut som potetmos og pølser da. Potetmos og pølser, vegetarer. Mangler bare en diger kjøttbiff her nå. Skam deg! Skam. Men nå er det store spørsmålet. Var det godt? Tilbehør akkurat. Det smaker med tilbehør til noe annet. Det her smaker som kjøtt. Man har gjerne kjøtt, men... Det er å dra på. Det er litt fyldig, men jeg lurer på meg noen sånne her etter i uka. Ja, av og til spiser jeg bare egg og bacon, da. Egg og bacon, da? Nei, egg og bacon. Bare egg og brødskjøle. Og ost. Det er bærekraftig. Så da er min ekstra bærekraft i dag over. Da bruker jeg opp siste slant av den tannkremen her. Hva er det du snakker med? Ingen. Hørte det godt? Der snakket du med noen, ja. I'm gonna take my horse to the... Bruk den siste tannkremen da, ja. Det tviler jeg på da, siden du klemmer sånn... ...mogis. Følg Purpose 17. Vi legger ut masse morsomt. Så må du huske å gi denne videoen her en tommel opp hvis du likte den. Trykk på abonner på andre videoer jeg legger ut. Godt. Ha det bra.